Hva tenker vi om denne helgen her? Det er en viktig helg. Det er viktig for deg å skape masse poeng. Det verste som kan skje er at du gjør noe drar av og ødelegger bilen på første løpet, så det forplanter seg hele helgen. Det er det som er det største marerittet. Og så satser vi på at du er like flink som du alltid har vært. Bruker huet, ta med deg, gjør de kloke valgene og klarer å henge med i toppen og ta med deg 3-4 pallplasser. 3-4 pallplasser. Det blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Og hva er ambisjonene for helga? Nei, det er jo å få med mest mulig poeng da. Det er en viktig helg, dobbeltløp. Eller 4 race. Så håper på noen pallplasser. Kanskje en seier, det hadde vært gøy. Men vi får se. Det viktigste er å komme i mål i alle løpet i hvert fall. Ja, men det är inte så bra.
Kan ni slå i takt i alla fall? Det är bra. Det var snyggt. Bra. Ja, precis. Nya modellen. Vi måste markera lite. Det var snyggt. Du kan, nu kan du köra med fläkten. Tidsrunden din var jo knallbra, da. Hæ? Tidsrunden var bra. Ja. Er du fornøyd? Jeg tror det. Ja. Tror det var ok.